På 1800-tallet så mente den tyske filosofen Moses Hess at når de kristne ville skape paradis i himmelen, så skulle kommunismen føre til himmel på jord. Men det ble ikke helt sånn. Det ble et helvete for de menneskene som måtte leve i land som fikk kommunistisk styresett. Men hva er kommunisme? Ordet kommunisme, det kommer av det latinske ordet communis, som betyr felles, eller kanskje bedre oversatt, fellesskap. Kildene til kommunismen kan skrives tilbake til filosofen Karl Marx først og fremst. Karl Marx og hans venn Friedrich Engels så hvordan arbeidere i Tyskland på de store fabrikkene levde under elendige forhold, og de mente at arbeiderne skulle overta makta i samfunnet, overta produksjonsmidlene gjennom revolusjon. Ifølge kommunistene og ifølge da Karl Marx, så skulle ingen kunne eie andres arbeid eller tjene penger på andres arbeid. Man skulle arbeide etter evne og få etter behov. Og kapitalismen som system skulle bort. Ifølge Karl Marx og kommunistene så var da målet et klasseløst samfunn. Mye av ideene til Marx, og kanskje også kommunistene senere, var basert på filosofer som Rousseau, som mente at mennesket en gang levde i harmoni med hverandre og delte det de hadde, men at etter hvert så kom eiendomsretten inn i verden, man begynte å gjære inn eiendommene sine og bli egoister. At dette var i strid med menneskenaturen, og Marx mente at man på ulike vis skulle komme tilbake til den tilstanden hvor man på en måte levde i fellesskap og delte alt. Noen hevder at kommunismen er en god idé og et godt ideal som av ulike grunner har gått galt gjennom historien. Fakta er at alle land som har hatt kommunistiske styresett har ført til brutale diktaturer. Det er uenighet om hvor mange som har blitt drept og dødd i kommunistiske styresett. Noen snakker om 100 millioner, andre om 50 millioner, men det har vært en veldig kostbar ideologi. Så det store spørsmålet er kanskje hvorfor det har gått så galt. Kommunistene hadde en sterk tro på at det gamle systemet, det gamle samfunnet, måtte nedkjempes, og at alle som kunne mistenkes og stå for ideer som kom fra det gamle systemet, de måtte bringes til taushet fordi at de var fiender av det nye samfunnet. Det som også var problematisk for Lenin og bolsjevikene var at de hadde ikke noe flertall i befolkningen i ryggen. Og derfor ble også frykten for såkalt kontrarevolusjon, den ble sterkere. Og dette har kjennetegnet nesten alle kommunistiske land, at det er ikke noe grunnlag for å tro at disse styresettene egentlig hadde flertall i befolkningen. Og da ble disse makthaverne i kommunistiske land, de ble ganske paranoide og slo ned på alt som kunne krype og gå, bokstavelig talt, av det som kunne ligne opposisjon. Så kan man også lure litt på hva som egentlig lå bak handlingene til ulike kommunistiske partier og tyranner og diktatorer. En av dem var det at kommunismen betraktet seg selv som en vitenskap og ikke en filosofi. De mente at de sto for en objektiv sannhet om hvordan verden beveger seg og hvordan verden går fremover. Derfor ble den også kalt vitenskapelig sosialisme. Og hvis man tror så voldsomt på at det du står for er det rette, det eneste rette, så er det heller ikke rom for tvil. Og det mest påfallende er at denne mangelen på tvil fører til at den som ikke er enig i budskapet blir sett på som ikke bare en fiende av det politiske systemet, men en fiende av den objektive sannhet og en fiende av folket som sådan, av det gode. Og derfor var begrepet altså folkefiende en måte å omtale alle som for eksempel ble stilt for retten i kommunistiske land, i store rettssaker og så videre, hvor den som var tiltalt ikke hadde noen rettigheter. At mange fremdeles mener kommunismen er en god idé som av ulike årsaker gikk galt, er ikke
alltid så rart, fordi den bygger på idealer og ting som vi synes høres bra ut. Dette med likhet, for eksempel. Men hvis vi ser på konsekvensene og teller lik og lidelse som har fulgt i kjølvannet av kommunismen, så kan det være slik at det ikke nødvendigvis var en god idé som gikk galt, men en dårlig idé som måtte gå galt. Hvis du er interessert i å lese mer om politikk og historie, og finne flere ord i ordboka, så kan du følge med på hjemmesidene våre, på YouTube og på Facebook.